Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode. Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg I dag. Jeg har fått utrolig mye spørsmål om jeg kan spille House Flipper. Så selvfølgelig så kan jeg jo gjøre det. Det har vært mye spørsmål på Discord, det har vært mye spørsmål om det på Snapchat og på Messenger. Altså, dere vil virkelig se meg spille House Flipper, så jeg hadde egentlig noen valg. Min aller første tanke om det spillet at lasteskjermen utrolig treg. Jeg håper at det spillet, og ikke PC-en min som gjør det. Men samtidig, det her har gått helt vilt tregt. Det tregere enn The Sims lasteskjermen, og de skal laste inn ganske mye. Og sånn her, sånn autosaver hvert tredje minutt. Det noe jeg egentlig litt dårlig på når jeg da sitter enten stream eller på... Eller å spille en Let's Play, så glemmer jeg å lagre. Men når jeg spiller på meg selv, så husker jeg lagret ganske ofte, egentlig. Første jeg må gjøre å skru ned volumen bit litt, for det var litt vel høyt. Og så starter vi da et nytt spill! Det her liksom huset vi skal starte med? Wow! Velkommen til House Flipper. Dette spillet vil tillate deg å kjøpe, renovere, dekorere og selge hus. Åh, herregud, se på det her da! Shit! For nå allikevel så vil jeg kun ha det her huset her, som jeg kan kalle kontor. Ok, greit. Åh gud, nei, det sånn kamera. Åh nei, jeg kommer til å bli så kvalm. Åh, shit. Hvordan går jeg fremover da? Åh, herregud, jeg kjenner allerede nå. Ok. Åh, guri. Jeg blir så lett værsjuk. Og det var ekkelt kamera. Æsj, bare få av det kaldt der. Motorsaga I hjørnet. Det jo veldig bra, da. Det liksom... Hva kan jeg gjøre med den tingen der nå? Jeg vil gjerne vaske den opp. Åh, herregud! Jeg kommer til å slite skikkelig med det her. Ok, hvordan... Åh, gud, jeg blir så kvalm. Det ikke mulig å gjøre om det kameraet her? Jeg tror vi skal gå på kvalitet, for det noe med både kameravinkel og det der blurrete. Åh, jeg blir skikkelig dårlig. Jeg ikke helt sikker på hva jeg skal gjøre her nå. Altså, hva kan jeg liksom gjøre her? Det ingenting jeg kan gjøre. Åh, herregud. Hva kan jeg gjøre med denne dusjen her da? Jeg skjønner sånn seriøst ikke helt hva jeg skal gjøre her nå. Det skal jeg ærlig innrømme. Ok, hva meningen her? Hva det dere har lurt meg inn I, sånn seriøst? Jeg skjønner ikke hva jeg skal gjøre! Kommer jeg ikke ut herfra heller nå? I don't get this. Men hva kan jeg gjøre her? Wow. Jeg ikke helt sikker på hva jeg klarte å gjøre da med den som sto her. På laptopen der jeg finner jobber, kjøper hus og bytter mellom dem. Jeg har ikke råd til å kjøpe et hus enda, men det ser ut som jeg har fått en ny e-post. Ekskjæreste har stjålet en radiator fra huset, og hun vil ansette oss fra facepam. Åh, guri. Her var det skikkelig rotete. Vi har fått et nytt redskap. Kan vi da moppe ting? Press to the... Jeg gjør jo det! Jeg presser jo som bare det! Hold on, switch to clean. Skal jeg liksom gjøre sånn da? Bare sånn for å bli enda... Åh, herregud! Hvor beina mine liksom? This is freaky!
Mappen kan brukes på alt. Ok, nå jeg litt spent på hvordan det her funker. Sånn. Der står bordet ordentlig, og så flytter vi da den stolen inntil her. Å, herregud, jeg må bare flytte meg, for det var bare ekkelt! Ok, vi blir bedre. Jeg skjønte ikke noe av det her, men fint. Ok, vi har med et nettbrett. Skal vi da trykke på tab for å vise deg, ok? Da kan du da kjøpe nye ting som brukbar på den jobben her. Ta med den der, vi tar den. For da tar den med søpla i nærheten. Ok, da tror jeg kanskje at stua ok. Ser sånn ut. Æsj, senga var bare nasty. Vi får jo ikke vaske den senga her da. Da tror jeg kanskje at vi ferdig inn her. Jeg litt usikker på hvordan... Hva mer du mener her at vi skal gjøre? Mount devices. What? Er det noe med det her? Jeg kan kjøpe en radiator, men hvorfor har jeg gjort det da? Åh, guri. Åh, takk og lov, så er det sånn søkefelt oppi her. Hvis jeg får lov til å... Åh, herregud. Åh, det er jo skikkelig ekkelt spill også. Så jeg tydeligvis ikke helt ferdig med å rengjøre inn her. I andre rom. Det liksom da den senga her da jeg har igjen? Jeg er bare 25% ferdig med å rengjøre inn her. Men altså, jeg får jo ikke rengjort den senga her. Må jeg liksom lete etter steder. Å, herregud, for et tungvint spill. Get out of my way! Hvorfor har jeg ikke den her? Er ikke den mye bedre? Kjære deg, jenta mi, jeg gjør om huset ditt, ja. Da flytter vi den så langt bort som mulig, sånn at jeg da får sette meg for enigheten under her. Is there anything I can clean? Det burde jo være det, for jeg var jo 75% ferdig inne her. Jeg har veldig på følelsen at det er noe med den der senga her, altså. Der ja! Herlig! Jeg må jo fortsatt få flyttet den senga her, da, for nå har jeg gjort om hele rommet med stakkars. Da vi 100% ferdig, og vi tjener da $785. Nice! First money! Woho! Er det noen mer jobber her jeg kan gjøre, eller? Yes, to nye e-poster! Winter is coming! Hvis du ser på Game of Thrones, så skjønte du den referansen der. Ok, vi skal da sette inn radiatorer. Han vil bare betale meg hvis han er fullt... Jeg tror vi venter litt med den, men den ikke så farlig. Vi må ikke flytte på verktøyet, fordi mannen hennes liker det ikke. Først og fremst, så skal ikke ha en sånn der superavansert sånn der rengjøringsting. Nå søppler det altså bare puff, forsvinner. Tydeligvis ikke. For den søpla ligger der nå enda. Jeg tror kanskje at jeg bare begynner å fjerne sånne ting her og sånn. Det er kanskje litt enklere å gjøre ting da. Da kan vi bare fjerne det her syklen da. Den ligger sånn greit i veien liksom. Så rengjører vi under her. Så kan vi få inn av det der syklen da. Vi har fått en ny sånn rengjøringsskill. Nice! Jeg vet ikke om vi bare skal ta en av de her. Ja, vi tar den. Ah, jeg skjønner, jeg må da, jeg misforstod i sted, fordi det som er nå at nå har jeg en bedre sånn der mopp, og neste gang jeg oppdaterer så får jeg da den ultra hyper moppen, og så, I see! Så må jeg huske å
Ikke røre noe av det verktøyet her, for da faller mannen helt nøya. Så må vi rengjøre vinduene. Ok, hvordan gjør jeg det her? Å, herregud, det her var sykt ekkelt. Å, guri malla, det her var ekkelt. Hvordan får jeg svingt den her? Det var et dårlig svingradius. Det var et kult konsept til spillet her, men jeg liker The Sims 4 mye bedre. Da vi ferdige der, så da trykker vi på Enter for å da fullføre. Da fikk vi tjent 476 dollar. Ok, da skal vi lage et barnerom. Det kan bli interessant. Seriøst? Og så de kunne ha ryddet litt da før jeg kom. Seriously? Hele huset jo helt herpa. Hva slags rave-party det de har hatt her? Hele huset da jo møkket her. Herregud, jeg hadde aldri livet latt ungen min prøve til å komme inn i det huset her. Æsj. Fortsatt noe bak meg som helt vilt møkkete. Jeg vet ikke hva det. Men jeg har veldig på følelsen at det noe bak den veggen her. Nei, det på andre siden. Damn it. Den her skrapa her. Den var så fond å bruke. Nå skal vi male rommet her i sånn pastellrosa. Hvordan får jeg kjøpt malingen? Tap, kanskje? Og inn på butikken. Vi skal flytte bøtta litt lenger bort, fordi vi må flytte oss lenger bortover her. Så vi har fått en ny sånn maleskill. Skal vi se hva vi har her nå. Jeg tror kanskje at vi skal ta den der. Ikke kaste bort som maling på en allerede malt vegg. Eventuelt da den her, at vi da maler to samtidig. Nei, vet du hva? Ikke kaste bort noen malinger her, fordi malingen er ganske dyr egentlig. Oh no! Jeg har akkurat litt for lite maling. Shit! Må jeg da virkelig kjøpe en helt ny bare for å male den siste 3% her? Seriøst? Var det noen spesielle... For de skal ha jente i hvert fall. Da vi ferdig med barnerommet. Nice, da kan vi gå på neste rom. Seriøst? Why are you such a pigs? Men vet du hva, folkens, jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Det var litt uvant i starten, men jeg fikk mer teken på det etter hvert. Og jeg tror nå at jeg kommer til å spille litt grann off-camera, sånn at jeg da kan bli mer vant med det spillet her, sånn at det er litt mer interessant for dere å følge med videre eventuelt, hvis jeg kommer med flere episoder med House Flipper, for det har jeg ikke helt bestemt meg for enda. Men inntil videre så vil jeg bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!